Hallo, velkommen til en YouTube-film. Yes, det blir bare en liten scene her, fordi at jeg skal på Max Fitness, løfte drittungt, og så har jeg heller ikke setupen til å få kameraet festet. I hvert fall 2 uker til NM. Jeg skal da ha tung markløft, siste sjanse til å bli sterk, til å aktivere nervesystemet. Så jeg skal løfte 330 kilo. 2 reps på ett sett, så det blir helt hinsides, aldri gjort noe lignende før. Persen min er 340, og det var jo relativt tungt den dagen, og i sommer for et år siden så var min pers 330. Nå skal jeg rappe med det, så veldig, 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 veldig nervøs, veldig, veldig, veldig. Så ja, så vi får se hvordan det går. Det blir ikke så lang video. Bli strongman i morgen, blir kanskje litt mer da. Så følg med. Ja, dere skal få lov å se hva carbohack jeg har i dag. Jeg har fått noen kommentarer fra Simen spesielt om at han mener at det er jo mesteparten av kaloriene kommer fra fett når det er sjokolade, og det er jo faktisk sant. Men det er jo primært en kalorihack for at du ikke skal bli så hoven i magen. Så for hans del i dag så blir det de her. De er helt syke. Jeg klarer aldri å bestemme hvilke som er best, om det er lakriss eller salmiak eller vanlig vingummi. Men de er i hvert fall like seg som meg. Følg med. Da er vi på Max Fitness. Shaggy er snakkeste med. Yes, sir! Begynte å spare ut håret, eller? Nei, jeg har ikke gitt å ta det. Shaggy ditt ser helt sinnssykt ut. Jo, takk. Det sparer jeg på. Ingen som får røre. Ja. Klar for tung mark? Yes, sir. 2 uker til NM nå. Stemmer, jeg gleder meg. Litt nervøs, men det blir bra. Få lykke til i dag. Jo, takk. Jeg ligger så. Ja, det er du som trenger det. Du som skal hente alle vektene. Ikke helt for borten her, da. Big baby her for å hype. Ja. Skal gjøre mitt beste på å ta en god økt. Vi får se. Pumpe litt og hype. Ja, det blir bare rolig, rolig. Ikke noe sprell av meg i dag, like som sist. Ja. Men nå blir det en rolig stund, får vi se. Smeller i sommer, skal du se. Ja, det smeller i sommer. Ja, Shaggy. Nå er det løftet før løftet. Allerede. Går litt fort i dag? Det gikk veldig fort i dag. Jeg føler nettopp begynte oppvarmingen, men ja. Vi prøver å simulere kok, og da går det litt fort. Det stemmer. Så, men du skal få puste, det er ikke det, men nå er det 175 på stangen da. Stemmer det. Så det tar cirka en minutt med pusting, og så kjører vi på. Ja. Hvor lenge har du drevet med strongman nå? Et år, cirka. Ja, litt over. Litt over. Et år i måneden, ja. Noe sånt. Ja. Så det er ikke så lenge. Hva synes du da? Storkoset meg. Ja. Jeg er kjempefornøyd. Ja, det er bra. Jeg gleder meg til veien videre. Ja, det er spennende. Du får lykke til i dag, og uansett, det er tungt teller. Det er sant. I dag er bare trening. Det er helt sant. Så må du gi gass. Det skal jeg gjøre. Jeg skal gi på. Yes, yes, yes. Hvor går det, Joakim? Det går bra. Du er sånn en Max Fitness sin powerlifter-maskott. Er det? Ja. Nei, hyggelig. Du lager alltid god stemning og god vibe. Takk, du også, Knut. Thank you, thank you. En raske. Få han til å sitte, kjære. Fly! Kom igjen! Kom igjen! Fly, Joakim! Kom igjen! Perfekt, perfekt! Det beste jeg har sett! Det er bra, Shaggy! Nå må jeg høre. Hva synes du? Gikk litt sakte på det jeg trodde, men det skal gå. Det skal opp. Det var timingen. Nå var du i ett med bevegelsen. Ja. Du måtte se det etterpå. Det var veldig bra. Ok, det er bra. Hva er målet på NM? Målet er 200 kilo på mark, men... Og det har du tatt en gang før? Det har jeg tatt en gang før. Og da veide du litt mer? Ja, da veide jeg 3-4 kilo mer. Ja. Og du hadde ikke det samme volumet på strongman events. Da hadde du mer prioritering på powerlifting. Det er helt sant. Det var... Så det å tangere pers nå vil på en måte være en større suksess? Ja, for meg vil det. Det er definitivt et av målene mine. Og det er jo det folk som driver med strongman, og folk som følger med på strongman, er nødt til å tenke på at vi må liksom ta litt poeng fra de ulike eventsene.
satser du på Mark, så går det utover noe annet omvendt. Det helt sant. Så nå, denne gangen, så har jeg satset mye på Joken, for eksempel. Og det kjenner jeg godt mye utover marken, ja. Blant annet. Nå står du ikke, så folk ikke blir bilsyk. Jeg ble syk, jeg. Jeg ble kjærlig vant litt. Å, helvete, det for helge her da. Litt nervøs, jeg klarer det ikke. Nei, det utfordrer meg god i alt, så... Det er det. Så får vi se om du klarer å bli god i mark igjen, Shaggy. Jeg skal det. Du slikker. Shaggstu. Shaggstu. Kom igjen, Shaggy! Siste tunge single før NM. Du må ta i noe, så du aldri gjør før. Kom igjen! Han kommer. Fem minutter til. Ja. Det er luft, kom igjen! Bra nå, bra! Det er easy, kom igjen! Show it out. Ok, dette her viktig. Få på nå, kom an. Men mitt råd er, det er viktigst ikke feil her, altså ikke kjøre til failure. Man kan bombe på rep range, på beregning, det er helt greit. Kongs teller jeg uansett, men jeg har veldig lyst til å klare to. Mer kilo i tanken, det er ikke mer kapasitet på reps. Fordi at det tar litt sånn med når han whipper og litt sånn. Det tar litt sånn kjernemuskulatur og stabilitet, men på som en dobbel så var det 5 kilo til inne faktisk. 3.50 kommer til å gå med mindre jeg blir syk eller gradert. Så det er jo kjekt. Da må vi gønne på. Da er det veldig viktig i morgen når vi trener strongman at vi ikke blir gal. Men samtidig må boosten i nervesystemet litt, så vi får se. Nå må bare alt gå knirkefritt. Følg med.